det jo ganske åpenbart at Garm en markant lederfigur, altså. Og der vi I gang. Jeg tror ikke det så nøye på å bestemme seg hvem som leder her, altså. Sven Berg tar for seg William, og Geist denger løs på Garm. Sam Hain på utsiden. Han altså en uberegnelig faktor her. Vi får satse på at Falk og Mina holder sjakk på han. Men nå går kampen altså overalt her i kanonhallen. Det Sven Berg og William som på utsiden, og nå har også Garm Støylen valgt å delta I den. William får hilse på ringen av kanten og får en av Garms albuer. En dropkick der fra Sven Berg mot Geist. Ingen begrensninger for hvor denne kampen her skal avgjøres, og det som skjer nå at Sven Berg har stasjet unna noen stoler, tydeligvis, som har gjort det klart. Forbundskansler Wold, han har ikke noe annet å gjøre enn å stå og se på. Det Geist som får tak I en stol. Dette gikk mot sin hensikt, Sven. Jeg tror ikke det var dette Sven håpet på I det han hentet disse stolene. Sven ruller forsiktig ut etter dette slaget. Disse to gamle vennene her møtes også på den harde måten. Det var Geist som fikk brukt disse stolene som ble slengt inn I ringen. William tilbake. Veldig bra. Dropper altså Sven Bein på ringen. Nei, på denne stolen midt I ringen. William ute og henter en søppelkasse. Nå skal du føle Bamses vrede. Det var faktisk en bamse. Alt lov, og alt kan brukes som verktøy. Og Garm ligger nå og holder fast I en bamse I ringen. Si at Sam Hain har forholdt seg rimelig stille og rolig forløpig. Geist har fått tak I Sven Berg, bruker knyttede never, noe som normalt sett aldri hadde blitt akseptert, og prøver å gå for pin. Wold der. Går ikke det, denne kampen ikke over. Oi, for et stolslag! For et vanvittig stolslag der av William. Oi, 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 oi. Det ser jo ut som om dette her kuttet opp hele panna til Garm Støylen. Og de to I ringen fokuserer nå på å ta Sven Berg. Vi har sett en dobbelt manøver her. Fantastisk. En pin. Nei, det går ikke lenger enn til to, William. Dette anledningen deres, Geist og William. Dette den siste kampen deres. Nå har dere virkelig anledning til å gi absolutt alt det dere vil. Sam Hain har blandet seg inn I ringen. Sam Hain går inn. Han tar en dobbelt clothesline. Men Mina går opp på ringhjørnet. En standoff der mellom disse to. Og den går I Minas favor, som overrasker. Og Mina dropkicker midt I nattene på Sam Hain. Og Falk og Mina håndterer risikoen. Den ukjente faktoren som vi var redde for nå på vei ut av lokalet. Og nå de altså 2-2. Neckbreaker der. Ser at dette her slitne karer allerede. Og det har jo tydeligvis åpnet et kjempesår I hodet på Garm Støylen, som nå så full av blod at han nesten ugjenkjennelig. For det vel ingen av oss som har sett fødselsvideoen hans forrige gang han så sånn ut. William går ut til publikum, og her ber han faktisk publikum bare fjerne seg. Og hva skjer nå?
Og den blir reversert av Garm Støylen som sender William ut I stolene til publikum. Geist står igjen I ringen. Og får bortimot drept Sven Berg med en stol I ringen. Dette her noe av det mest brutale jeg har sett I ringen. Det ikke rart at vi normalt ikke godkjenner denne formen her altså. Så igjen, altså, som trainee du forberedt på å møte kamper som dette her? Jeg veldig glad for min del at det ikke en vanlig kamp på et vanlig show. For du trener vel mest teknikk og styrke og sånt til forløpig, gjør du ikke det? Det veldig mye teknikk, veldig mye... ikke så mye... ikke så mye blod og stoler hos oss, nei. Nei, dette den harde realiteten, for akkurat nå så står altså Garm Støylen opp på halsen til William. Det ingenting, der det en pin I det minste som kunne avsluttet kampen, men denne kampen skal videre. Se så vanvittig mengde blod som rundt omkring her nå. Det hyrden som har overtaket. Det så veldig lyst ut for Geist og William tidligere I kampen, men... Akkurat nå så ser det mer ut som om dette her blir en dårlig morgendag med gjentatte storslag på ryggen til Geist nå fra Sven Berg. Åh, nå alle fire inn I ringen igjen. Og vi har en ny pin. Hjelper ikke med bein på reipa her, altså. Dette ikke den typen kamp. Rett I halsen. Det uansett hvor sterk du eller hvor mye du tåler, det gjør vondt. Rett I halsen. Og her blir faktisk William med gaffateip bundet fast I hjørnet. Det setter Geist I en vanskelig posisjon. Da blir jo han mot to motstandere alene. Ikke det at William sin posisjon ikke vanskelig, men nå får vi virkelig se her at Hirden har overtaket. Nå det to mot en på stakkars Geist. Og han kveles nå. Denne kampen kan ikke avgjøres på diskvalifikasjon, så uansett hvor mye han kveler, så det ikke mulig å avslutte på det, med mindre han blir altså knocket ut. Og de vet jo akkurat hvor denne grensen går, tydeligvis. Det ikke noe vits å knocke ut partneren eller motstanderen din, fordi da slutter han jo å føle smerte, og det jo ikke det går ut på her. Det jo med å sørge for at partneren, unnskyld, motstanderen din, føler absolutt all smerte som gis ut her. Sven Berg går høyt, klar for å fly. Geist ligger I en særdeles dårlig posisjon. Flyvende albue fra Sven, og den satt akkurat der den skulle. Ja, det var en pin der også, men det kom bare til to. Ok, det ser ut som valget av Hirden var smart, hvis du skal se på hvem som har størst sannsynlighet for å vinne den kampen akkurat nå. Ja, det jo Garm også en av de som har vært I forbundet lengst, så han kan nok flere triks enn de fleste. Ja, Garm og Geist har faktisk vært I forbundet like lenge begge to. Begge to NWF-originaler, var med på det aller første showet I 2001. Så disse gutta kjenner hverandre ut og inn, altså, og alle sammen har jo møtt hverandre før. Så erfaringsmessig så de ganske likestilt, Garm og Geist og Sven og William. William har vel litt mer fartstid. Hjelper ytterst lite når han nå teipet fast I ringhjørnet. Og her begynner Garm å kvele igjen. Der de hentet fram trappa også, ja. William løs! Miss Mina har sluppet løs, William. Kjempebra! Og han tar ned Sven. Mer eller mindre bare ramler ned på dem. Men greit nok. Sven ingen inne I ringen. Garm inn I ringen. Men hva hjelper det? Det jo ingen der for å banke dem. Og William tar med seg en stol. En spade faktisk.
Vil han få lov til å dele fra seg det han vil? Han har jo vært bundet fast til hjørnet. Prøver å rydde opp ringen med å kvitte seg med garmstøylen. Ser anledning til å kvele han tilbake igjen I stedet for smart Geist ser samme anledning Geist har fått hard behandling tidligere Og tar nå igjen Fortsatt ingen tegn på at denne kampen her skal bli over Det har gått lang tid nå Jeg tror ikke hverken Garm eller William har veldig lyst til å møte den trappa der nå Vet ikke hva som driver dem lenger altså, men Nei, og han reverserer og snur og Garm går I trappa Garm går I trappa, den lagd av stål, den har skarpe kanter Jeg har selv personlig skåret meg på den trappa tidligere Jeg har heldigvis aldri fått den servert I samme posisjon som Garm Støylen nettopp fikk Geist har fortsatt ikke kommet seg tilbake igjen Sven Berg var I aksjonen der Men nå da La oss se noe samarbeide fra Talentene som Går sin siste kamp her nå Geist plasserer Sven Berg på en stol Midt I ringen Det der var nok vondt Både for kropp og sjel Det I hvert fall ikke mangel på stoler Det skal det ja Nei, vi har sørget for at De får lov til å gjøre akkurat som de vil her I dag Men jeg For å være helt ærlig Så ville jeg vel ikke vært En stol I dette øyeblikket For jeg ser da De bygger sammen Noe som rett og slett bare kan være der For å dele ut smerte Det ikke fire Spisegjester du skal ha på besøk Dette ser ut som Sven Bergs bane Og det blir det Den kjente til og med jeg Den så ikke noe god ut I det hele tatt Normalt sett så det litt grann svikt I ringen Men nå var det ingenting å få Nå var det pur metall og plast Som gikk rett inn I ryggen på Sven Berg Veldig varierende hvem som leder denne matchen her altså, For nå bytter den på Nå det en kjetting som blir brukt for å clothesline William ned I bakken Og dette her kjetting mot stol Hva vinner? Geist med stol Tar denne her Dette en konfrontasjon Du ikke har lyst til å bryte inn I Og hvis du ser Forbundskanslig Vold gjemmer seg inn I hjørnet Det der gikk ikke som Geist hoppet på Nei For Garm Støylen har faktisk Hendene fulle av kjetting Som nå Geist får smake på Det telles det til to Og det tre Denne kampen over Og den avgjort I Hirdens favør Det var litt av en kamp Det var faktisk hele kampen For å være helt pinlig nøyaktig Ja, det gikk ikke som de ønsket seg Dette I den avsluttende kampen I karrieren til Geist og William Alt vi ser I ringen nå fire slakt Men to av dem kan I hvert fall regne seg som vinnere Til tross for at dette et utseende Selv en mor ikke kan sette pris på Garm Støylen og Sven Berg står igjen med seieren etter denne kampen Geist viser respekt ved å prøve å takke for kampen Ja Uansett om Garm Støylen kan være slimålen og den mest utspekulerte fyren ever Respekt må du ha Ja, som sagt Apropos respekt, ja Du må vite hvem du har med å gjøre Så, ok Garm Støylen satte vel et endelig punktum For denne karrieren til Geist Den har også vært siden 2001 Tusen hjertelig takk for alt du har gjort for oss Geist, du vel kommet tilbake igjen Når som helst I forbundet
Men for øyeblikket nå så har altså dette siste kampen til Geist og William. Tusen hjertelig takk begge to. Vi hadde ikke vært noe uten dere.